Hei, mitt navn Ine, du kjenner meg kanskje bedre som The Pexian her på YouTube, men uansett, hjertelig velkommen tilbake til en splitter ny episode av The Sims 4 her på min kanal. Og hvis du er splitter ny her, så hadde jeg satt veldig stor pris på om du har lyst til å abonnere på kanalen min. Fordi, folkens, jeg fant nemlig ut at 52% av alle de som ser på mine videoer abonnerer ikke på kanalen min. Så det hadde jeg satt kjempestor pris på. Det er selvfølgelig helt gratis å abonnere. Det vil egentlig bare si at du følger kanalen. Så abonner på kanalen, trykk på bjella. Det hadde satt kjempestor pris på. Skal selvfølgelig ikke tvinge noen, men jeg bare sier det. Jeg hadde satt veldig pris på det. Men uansett, folkens, vi er tilbake igjen hos Zoe og Oliver i dag. Og grunnen til det, jeg blir så trist å se at Oliver fortsatt er så leise på grunn av at Balto døde. Hvil i fred, Balto. Det får man stakkars. Men det jeg tenkte da, folkens, det var at for det første, nå er jeg lei av det her juletreet, ass. Kan ikke vi bare fjerne juletreet nå? Det er ikke nyttårsaften enda, men vi bare fjerner det, for nå er jeg så lei at det skal stå der. Men det jeg tenkte da, folkens, fordi jeg leser jo selvfølgelig toppkommentarene på alle videoene som jeg legger ut. I alle dager har du gitt henne pannekaka. Ok, Zoe, ja, ja. Jeg vet ikke helt om det er hundematt, men det er greit. Men jeg skal prøve å komme til poenget, bli distrahert av alt, vet. Men poenget mitt er i hvert fall at jeg leser kommentarene på videoene mine, og toppkommentarene på forrige video, det var: kan Apollo, som er den nye hunden til Felix og Thea, få valpa sammen med Benita, som da er hunden til Zoe og Oliver? Egentlig så tenkte jeg at nei, vi skal ikke det. Liksom, det holder nå liksom, med de dyra vi har. Men, folkens, siden dere har så innmari lyst til at de skal få valpa, så er det greit. Vi skal fikse det. Så det jeg egentlig tenkte vi skulle gjøre i dag, det er at vi skal ta med oss Benita på besøk til Thea og Felix. Nå er det jo fredag, klokka er 5 på morgenen faktisk, det så jeg først nå. Så da er vel Thea og Felix på skolen, men vi kan dra dit i kveld, eller de er vel ferdige rundt klokka 3, tror jeg, simstid. Så da tenker jeg at vi drar dit og prøver rett og slett å pare Benita og Apollo. Du kan kanskje gå og fylle på litt mat ute i dyra dine. Ikke det litt lurt, hva du driver med forresten? Du surfer på nettet, ja. Ok, ok. Han skal på jobb om 7 timer. Han burde spille sjakk, faktisk, så du skal få lov til å gjøre det. Nå har de stått opp innmari tidlig i dag, da. Men det får nesten bare være. Kanskje de blir litt trøtt i kveld, men sånn er det. Sånn er det, rett og slett. Men her står vi i hvert fall og gjør klar Benita. Se så søt! Som rumpa i været. Er det meningen, eller er dette en glitch? Dette ser ut som en glitch, ass. Det ser ut som hun står med rumpa i været, liksom. Se på det her. Hva i alle dager? Sims, ass, det er så mye rart som skjer. Oi, wow. Men jo, så søt. Se på de små søte ørene du har. Ja, du er kjempesøt. Men ja, så nå så vi i hvert fall å gjøre klar Benita, sånn at hun blir ren og pen, ikke sant? Og så skal vi stikke bort til Thea Felix. Jeg tror egentlig at bare Zoe kan gjøre det, siden Oliver skal jo på jobb. Hun er litt sulten, da. Og dessuten så er jo ikke klokka 3, da, herregud. Nå går det litt fort i svingene. Skal vi se. Natt på byen er det i dag. Fra klokka 6 til klokka 2. Riktig. Kanskje vi skulle tatt oss en tur på byen, rett og slett. Senere. En annen ting som også skal skje veldig snart, folkens, det er at Thea og Felix skal bli voksne. Nå har de vært tenåringer ganske lenge. Jeg synes det er litt kult å ha en husstand som er bare tenåringer, for jeg har aldri hatt det før. Så det har vært litt sånn morsomt å gjøre litt, noe som er litt annerledes, ikke sant? Så ja, jeg har fremdeles ikke fått til å fjerne det her. Men når du tenker på noe, jeg fikk et tips som vi bare skal teste veldig kjapt her. Skal vi se. Fordi hvis jeg går på utendørsaktivitet og ting og tang, og så, fordi at det her ser ut som noe som skal ligge på en grill, ikke sant? Så nå skal jeg bare teste. Hvis jeg gjør sånn, kan jeg dra den på grillen? Nei, jeg kan ikke det, vet du. Ok. Da gikk den planen i vasken også. Jeg skjønner ikke. Jeg har aldri opplevd det her før. Altså, jeg har spilt Sims i over 1000 timer, og det her har aldri skjedd før. Så det er et eller annet veldig merkelig som er på gang her nå. Tydeligvis. Oi, unnskyld, men jeg sitter jo og spiser og surfer på PC-en samtidig, med fatet på tastaturet. Veldig spesielt. Kan ikke si at jeg ville ha gjort det selv, men ok. Ok, liksom.
Skal vi se, hvordan ligger du an med sjakken da? Du 50% ferdig, det bra. Han jo, han har jo ambisjoner om å bli astronaut, vet du, han godes Oliver. Det går litt treigt da, han bare på nivå 2 forløpig. Så han modulvasker, så vi må prøve å liksom ha litt fokus på karrieren hans også. For det jo litt kult. Jeg lurer på om han skal bygge romskip og sånt etter hvert. Jeg tror kanskje det en greie når man har den jobben der faktisk. Ok, men da du ferdig å spise, sant? Og så tenker jeg at vi kan... Har Benita spist noe egentlig? Ja, hun spiste pannekaka også. Ok. Så det tenker vi gjør da. Da reiser vi rett og slett. Skal vi se? Skal vi se? Vi reiser med Benita. Nei, vi kan ikke det. Jo, vent litt. Kan vi det? Nå tenkte jeg på at de er sikkert ikke hjemme enda. Men jeg tenker at Apollo er hjemme. Han har jo ikke jobb akkurat. Så ja, nei. Vi får liksom bare vente, tror jeg. Ikke drikk av drammen, faktisk. Ikke drikk av dammen, Lille. Don't do it. Kanskje vi skal børste også. Og har hun spist? Du kan ta mopp opp, du, så vi. Det sikkert litt lurt. Nå han konsentrert her. Konsentrert. Det bra, det bra. 75% ferdig. Står og børste i dammen, faktisk. Ja, ja. Nei, nå gjør du det. Vi har akkurat sagt at du ikke skal gjøre det der. Hei, Benita. Er du oppmerksomhetssyk, eller? Vi skal få en ny lekekompis, Benita. Han heter Apollo. Det blir veldig koselig. Ok. Bare få bort den der dammen. Det irriterer meg så sykt at han er der. Det var vel etter vi badet Benita, antar jeg. Nå er jeg faktisk så litt trist, fordi hun tenker på Balto, så da er det godt med en trøstende klem fra... Hva har du gjort nå? Åja, i rettesettet. Men altså, du ga jo pannekaka til Benita, så du kan ikke i rettesettet for å spise mat med en for simmer da. Det ble litt merkelig. Men det tenkte jeg kanskje skulle gjøre, for jeg er litt usikker på om Lily hadde spist. Hun har det veldig fint nå, så er det sånn, men i tilfelle så bare ber vi henne om å komme og spise. Og så tømmer vi kattedoen. Det er fortsatt en glitch her, så det blir aldri helt tomt, selv om det egentlig er tomt. Det var noen som foreslo at de kunne kjøpe en ny kattedo, men jeg føler liksom, det er bortkastet penger da. Selv om det er litt irriterende at det ligger bæsj der. Det er jo litt ekkelt. Nå går det an å sørge igjen, vet du. Jeg bare lurte på en ting. Hvis jeg tar den, og så går det an å liksom få en sånn gravstein for han. Hvordan er det man gjør det? Noen som vet hvordan man får det, for jeg har fått det før, men jeg er litt usikker på hva jeg har gjort når det liksom har... Åja, det blir det automatisk. Ok. Ja, ok. 2-6, skal vi se. Vi må finne en plass han kan... Vi kan si at han er begravd her, ikke sant? Her ligger Balto. Vår kjære Balto. Vil aldri bli glemt. Aldri. Og nå er det trist igjen. Fæle greier det der, altså, med å miste kjæledyr. Jeg vet jo hvordan det er selv. Vi har jo, når jeg var barn, så hadde vi veldig mye katter. Jeg har vokst opp med katter. Og når de døde, så var det alltid utrolig, utrolig trist, ass. Forferdelig, faktisk. Nå er du ferdig å spille sjakk. Du skal på jobb om 3 timer, så da kan du gjøre det litt klar. Du kan for eksempel gå på do, og så burde du kanskje spise litt. Ta en person med pannekaker. Oi, her står det faktisk et fat. På gulvet. Ikke helt ideelt, kanskje. Åja, nå har du gått ut hit for å gråte, ja. Uff. Det er forferdelig, ass. Nå skal hun være trist i 3 timer på grunn av det, liksom. Altså, jeg forstår det selvfølgelig veldig godt. Men det er litt sånn... Det kan bli litt sånn irriterende i lengden, hvis hun hele tiden skal gå og grine og være trist. Ta en trøstende klem, og så... Ja, kanskje vi skal dra på joggetur, faktisk. Mens vi venter på at Felix og Thea skal bli ferdig på skolen. Sånn at vi kan besøke dem. Den kan vi sette i kjøleskapet. Så har vi litt matrester. Vi må sjekke om vi har mye mat, egentlig. Jeg har en del mat i kjøleskapet. Jeg vet at dere ikke ser det, for det er bak... bak webkameraet mitt, hva de skulle si. Stemmer det? Vi fikk en grill, vi. Jeg lurer på, for vi har faktisk en liten grill. Og egentlig så trenger vi kanskje pengene mer enn den grillen der.
Siden de har den grillen her, ikke sant? Så da bare selger den. Unnskyld, men står det en ny kattedo her? Er dette en annen type, eller? Kanskje vi skal bare... Smukk! Gjør sånn. Jeg vet, det her er en sånn kattedo som ikke... Som ikke rengjør seg selv, da. Men... det går fint. I morgen så er det faktisk nyttårsaften. Hoho! Spennende, spennende. Nå bare selger litt stash som de har i inventoriet sitt, jeg. Her er en sånn katteleke også. Den kan vi legge der. Fødselsattesten til Thea. Kan vi kanskje henge opp på rommet hennes, da? Eller sånn det gamle rommet hennes. Det var noen av dere som sa at jeg måtte endre på rommet hennes, liksom. Men altså, jeg synes ikke det, fordi dette er liksom hennes jenterom, ikke sant? Så når Thea kommer på besøk, så står rommet hennes fortsatt der, ikke sant? Tenker jeg. Alright, du begynner å bli ganske good to go, egentlig. Jeg trenger å være litt sosial, og så begynner han å bli litt trøtt også, og det er litt synd. Men kanskje vi rekker å ta en bitteliten lur før jobben hans begynner. Kjapp deg, kjapp deg! Unnskyld, men satt du det bare der? Herregud, ass! Må du lære deg å rydde opp, mann? Ja, vi har julepynt her også, jeg tror kanskje bare... Unnskyld, jeg slettet juletreet, sa. Jeg tror jeg slettet juletreet mitt. Det gjorde jeg. Det var faktisk ikke meningen. Jeg hadde egentlig planlagt å lagt det i utstyrslista vår som vi har her. Den kan vi sette opp. Skal vi se hva annet vi har da? Hel figurspeil. Den har vi plass til den egentlig? Nei, ikke akkurat der. Vi har telt også, stemmer det? Jeg tror ikke jeg skal dra på telttur igjen, så jeg bare selger det, rett og slett. Vi har en ekstra matskål. Vi har peis. Hva i alle dager? Hvorfor har vi det? Det var litt merkelig. Jeg bare selger det nå. Vi har jo peis her, liksom. Og søppelbøtte. Hæ? Hvorfor ligger dette i utstyrslista min? Nå skjønner jeg faktisk ingenting her. Men ok. Dæven, nå har vi jo tjent ganske mye penger da, bare på å selge disse tingene her. Herregud. Jeg skjønner ikke hvordan det havna i utstyrslista mi, i det hele tatt. Men, ok. Den er grei, liksom. Oi, har du hengt opp, eller? Det tror jeg. Oi, hvor ble du av? Oh my god, så jeg et spøkelse. Bare drev å teleportere rundt. Ok, men det betyr dere har vært på joggetur, håper jeg. Forhåpentligvis, så har Benita fått... Fått lufta seg litt. Og han ligger og slapper litt før han skal på jobb. Det er nice. Skal du gå på do, eller? Hva er det som feiler det nå, egentlig? Hallo? Er du med? Der, nå er du med. Ok, ta og gå på do. Et eller annet merkelig som skjedde der, ass. Sims, ass. Eller hur? Og du, står du fast der, eller? Jeg må bare prøve å rope på, se om det skjer noe. Ok, hun står ikke fast, det er bra. Men sånn seriøst, skal jeg sånn feile det? Er det sånn der, har du bare bestemt deg for at du ikke skal være med på video i dag, eller? Og så står det, altså det ser ut som det kommer sånn kald luft ut av munnen på også, selv om hun er inne. Hva i alle dager? Ok. Så, Benita funker fint. Zoe, der ja, bra. Flottish. Men ja, det er natt på byen i dag, så det hadde jo kanskje vært litt kult å tatt en tur på byen, kanskje når Oliver er ferdig på jobb. Han er ferdig 9:00, så da rekker vi jo faktisk det. Og det som er greia med natt på byen, det er at da får man gratis mat og drikke. Lokale virksomheter vil vise at de setter pris på kundene ved å tilby gratis mat og drikke. Tiden er inne til å komme seg ut av huset og dra til en fellestomt. Så det er det som er greia med natt på byen da, for dere som lurer, for dere som ikke har de 4 årssider. Dette er bare sånn random, sånn høytid, eller hva jeg skal si, eller sånn merkedag som kommer opp i kalenderen. Eller den er vel kanskje ikke, kommer den på samme, det kan hende den kommer på samme dag hvert år. Altså årene, Sims-årene er jo veldig korte da, kan man si. Ok, sånn seriøst, Zoe, hva er det som feiler det? Ok, tydeligvis så trengte jeg ikke å reise til å spille. Det hadde bare hengt så opp litt. Men nå er vi tilbake igjen. Nå er vi good to go. Så da er Oliver på vei til jobben. Han er fortsatt ganske trøtt. Det er litt teit siden
Han var egentlig mye mer utvilt enn den der, men spillet klikket litt, så det greit, får ikke gjort noe med det. It's okay. Men Benita sulten. Men Benita, kjære deg, det jo faktisk mat her. Du kan jo bare gå og spise. Må ikke sitte der og være sulten når du har mat i skåla di. Pluss at du fikk pannekaka tidligere i dag. Har du ikke tenkt å spise det? Oi, der ligger en sånn der pad på gulvet, faktisk. Men ja, nå er klokka straks tre her, så da kan vi egentlig bare... Eller først og fremst så burde vi kanskje få Benita til å spise, da, sånn at du ikke sulter ihjel. Da vi bare gjør det før vi stikker til Thea og Felix. Skal vi på besøk til dem, altså. Og så skal vi prøve å få dem til å pare. Og, eller først og fremst så må det jo bli venner, da. Altså, Apollo og Benita må jo bli venner. De kjenner jo ikke hverandre. De har ikke møtt hverandre før. Så det kan bli litt spennende. Erstatt? Åja, er den ødelagt? Nei. Åja, det er sikkert bare fordi at... Altså, den er jo på en måte ikke ødelagt, men den er jo ødelagt fordi at katta har liksom leka med den. I guess. Nei, ikke gå, ikke bli trist. Ikke gå og bli trist. Ikke gå og bli trist. Det går fint. Det går fint. Ok, nå har hun spist. Da tar vi bare og stikker over, for nå er jeg ganske sikker på at de har kommet seg hjem fra skolen, forhåpentligvis. Og da blir det spennende å se da, om Apollo og Benita kommer til å gå bra overens. De har jo, som sagt, ikke møtt hverandre før. Dette blir første gangen de møtes. Så vi får satse på at det blir love at first sight, ikke sant? Ja, se her, har vi fått litt penger. Oi, 22 000! Wow! Timer åpent, 224. Det er sånn døgnåpent, vet du. 22 000 har vi i butikken. Det var nice. Jeg visste faktisk ikke det. Jeg hadde helt glemt av det. Nei, men se, her kommer jo Apollo. Vi må jo hilse på han. Hei, Apollo. Er han skitten, eller? Han ser litt skitten ut. Jeg burde kanskje hatt et bad han også, men. Jeg tror ikke vi får gjort det her nå. Åh, Apollo er så fin. Altså, jeg må bare si det. Golden Retriever. Selv om det er liksom en av de mest vanlige rasene, så er det en av mine favorittraser, altså. Synes de er så fine. Ok, så her er begge to hjemme. Det er bra. Skal vi se. Jeg lurer på om jeg kan... Hvor er Benita? Benita? Åh, her er en annen hund også. Hei. Men hvor er Benita henne? Wow, hva gjør du der? Benita? Herregud. Skal vi se. Skal vi se. Går det ikke an å... Ja, der ja. Vær snill mot Apollo. Ok, vet du hva? Først og fremst, vi må... Nei. Vi må rope på Benita, sånn at hun kommer hit. Det var jo liksom meningen at hun skulle bli med inn, da. Ikke at hun skulle gå lang tur. Hva gjør du? Zoe! Åh, Gud, Sims, altså. Sims. Nå har jeg bedt hun om å ikke gjøre det der. Og nå er hun skitten. Nå har hun selvfølgelig... Nå har hun selvfølgelig akkurat rullet seg i et eller annet søppel eller noe sånt. Okay. Men vet du hva? Skal vi se. Vær snill mot Apollo. Og så håper jeg at vi går dit da, på en måte. At ikke han kommer hit, for jeg vil. Dette ble litt kaos, men det går fint. Katrine Caliente, vi vil ikke prate med deg akkurat nå. Nei. Kødde du med meg? Kødde du med meg? Jeg blir gal av det spillet her, altså. Jeg blir seriøst gal av det spillet her, folkens. Hvor er... Altså, jeg har bedt... Ikke gå dit. Kan du stoppe? Ok, vet du hva jeg gjør? Jeg gjør sånn. Stopp. Der ja. Og så går du hit. Ok, takk. Og så... Bare, vet du hva? Bare sett det der. Og så roper du på Benita, sånn at hun kommer hit. Wow. Holy shit, det spillet her, altså. Da får vi satse på at Benita kommer hit nå, at hun ikke er for langt unna eller noe sånt. Hun er på vei nå. Ok, bra. Supert. Ok. Apollo driver og springer rundt her, men det går fint. Det går fint. Skal vi se. Da skal vi prøve en gang til.
Det skulle jeg, altså det var ikke så lett det her, tydeligvis. Men vi gir ikke opp, vet du. Vi gir ikke opp. Nå skal de hilse på hverandre for første gang. Forhåpentligvis. Så sykt irriterende at hun stinker allerede når hun akkurat har fått et bad. Herregud. Så hun begynner å bli stuptrøt, ja. Åh, så trist ut Apollo. Hvorfor det? Må ikke være trist. Nei. Åja. Sa ikke at du skulle være snill mot henne? Benita, du har akkurat spist. Du fikk mat før vi dro hjemmefra, liksom. Åja, han ligger og søv, han. Ok. Må jeg vekke han, da. Gud av meg, folkens. Nå jobber jeg hardt der, altså, for å få til det her. Kom igjen. Kom igjen. Du må våkne, Bollo. Våkne. Jeg prøver en gang til, bare. Vær snill mot Apollo. Vær så snill. Kan vi få til det her nå? Please? Please? Å, kjære vene. Å, kjære vene. Altså, det går ikke, fordi at han er så trøtt eller noe sånt. Ok, vet du hva? Vi tar oss en liten lur, og så venter vi på at Apollo får sove litt. Ja, Benita er veldig sulten, tydeligvis. Igjen. Oi, vi har fått regninger på over 4000. Dæven, det var litt mye. Men det er sikkert, vi har jo en del penger nå da, i butikken også. Eller ikke i butikken, men i veterinærklinikken. Så det er nok derfor. Ok, la oss bare sove litt. Altså, jeg vet at Benita ikke er så sulten, altså. Kan det ikke være. Men det er greit. Ja, spis da. Ok. Så bare søver litt til, mens hun spiser. Jeg lover, folkens, før vi avslutter dagens episode, så skal jeg i hvert fall få dem til å hilse på hverandre. Ok. Skal vi se. Vennlig. Vær snill mot Apollo. Vær så vennlig. Hvorfor gjør hun det ikke, liksom? Jeg skjønner ikke. Wow. Rolig. Benita! Åh, det går... Er noe annet skal jeg gjøre? Jeg skjønner ikke. Oppfordret til å pare. Men altså, kan ikke bare gjøre det uten at de ikke har hilst hverandre, eller ikke har noe forhold, vel? Herregud! The struggles. Ok, dette blir siste gangen de prøver, ass. Vær så snill. Vær så snill, Benita. Nei. Det er ikke snakk om, ass. Det er ikke snakk om. Altså, dette er noe av det mest irriterende jeg har vært med på lenge. Ikke det, liksom. Hvorfor i alle dager skal ikke dette gå? Er det for at han er opptatt med et eller annet samtidig? Eller hva er det for noe? Oi, skjer det? Gud, kan det endelig skje nå? Nei. Nei da, selvfølgelig ikke. Fy søren, altså. Ok, men hvis Zoe blir kjent med Apollo, kan det hjelpe på? Altså, de har vel for så vidt et greit forhold allerede. Er det helt klin umulig å få Benita til å være snill mot Apollo? Men da skal jeg prøve å se om vi kan oppfordre til å pare seg med Apollo. Da prøver jeg rett og slett bare det i scenen for. Jeg visste virkelig ikke at dette skulle bli så vanskelig, ass. Ja, bli ferdig da. Herregud. Kom igjen. Skal vi se nå da om dette her går. Hvis dette her ikke går, så bare gir opp, ass. Ja. Nå skjer det ting. Men de liker ikke hverandre. Selvfølgelig gjør de ikke det, fordi at jeg klarer jo ikke å få dem til å hilse på hverandre engang. Ok, nå står begge to i samme rom. Vær sånn bare stå i ro. Stå i ro, please.
Brisham Waffetub. Kan du være snill mot Apollo? Vær snill. Altså, nei. Det er ikke snakk om. Vet du hva, folkens? Det er ikke sikkert det går an å få dem til å pare. Kanskje de rett og slett ikke liker hverandre? Kanskje de ikke går overens med hverandre? Jeg vet ikke hva jeg skal si, ass, men det her... Det her ser ut som et prosjekt som, som er ganske umulig, rett og slett. Apollo er kjempesulten, vi skal gi han litt mat ved. Jeg måtte bare ta en dusj, for at hun er jo... Alt er gærent, alt er gærent. Hun er stuptrøtt og skrubbsulten og hele pakka. Er begge to redd for dusjen? Hva i alle dager? Sånn, nå gir vi han mat i hvert fall. Ok. Men folkens, jeg tror rett og slett vi bare får ta avsluttet denne episoden her. Som dere skjønner, så har jeg prøvd alt jeg kan for å få disse to hundene til å bli kjent med hverandre og til å pare, men det går ikke. Det kan hende vi kan prøve igjen i neste episode. Det kan hende at det, kanskje det funker hvis jeg prøver å pare dem flere ganger. Jeg vet ikke, men nå har vi holdt på med denne videoen her i snart en halvtime på grunn av at dette var så vanskelig. Så vi må nesten ta runda der. Men folkens, jeg setter veldig stor pris på at akkurat du har sett på denne videoen her. Hvis du likte den, så husk å legge inn en tommel opp. Og så ses vi i en ny episode av The Sims 4 neste søndag klokken 15:00. Ha det bra.